Som ung mann under krigen hadde han dramatisk opplevelse. Og som moden mann, som farmann i en stor industribedrift, så sluttet han for å begynne som forkynner på heltid. Og nå, 20 år etter pensjonsalderen, er han fortsatt aktiv i denne tjenesten. Dette er personlig med Rolf Håkonsen. Om oppveksting kanskje, eller litt om bakgrunnen din? Ja, vet du, det var jo de her veldig trange tidene, vet du, arbeidsløshet, vet du. Vi sto i kø, jeg måtte ljuge alderen min for å få litt jobb på Minstad. Jeg var 16 år, så sa jeg var 18. For å være med på noen sånn lempesekk ombord i svenske skuter. Ja. Men jeg måtte slutte med, for jeg kunne ikke ta jobb fra de som hadde familie å forsørge, vet du. Ja. Så det, sånn, så enten så måtte du opp på land og gjete, så måtte du til sjøs, det var ikke noe annet vei. Men jeg jobbet jo som ganske god på Borgestad gård, da, vet du. Så. Det var før krigen, dette her? Ja, før krigen, ja. Ja, da. Men så kom jo krigen, eller så reiste jeg ut da som 16-åring da. Ja. Så du fikk aldri noe utdanning sånn? Nei, jeg hadde ikke noe, det var messegutt det, vet du. Ja. Så vi måtte gå skolen, gå gradene der ombord, vet du. Ja. Ja da. Men så nå, en gang vi kom tilbake fra Kiel da, ja, så ankret vi opp utenfor svenske grensa. Og det var der som den svenske fiskebåten kom på siden, eller et stykke unna, så sto han og vinket på meg, han, karen. Og det var veldig høyt, det var en svær styrkosbåt, 14 000 tonner, vet du, det var veldig høyt ned til, for jeg var i ballast. Og så gikk jeg ned og hentet passet mitt, og så, heldigvis så pakket jeg det inn i plass, og så hoppet jeg ombord, da. Og så kom han, kjørte han, bort til meg og fikk en svær hov jeg fikk, så tok de meg opp i båten og kjørte meg inn til Lysekil. Så kom jeg derfra inn i leirer som de hadde for norske. Det var jo mange, det var jo 10-15 000 norske i Sverige under krigen, vet du. Ja, så var det spørsmålet da om jeg ville komme over til England da, og så være med i konvoi, og det meldte jeg meg på. Og det var en tid det, så var du utsatt for angrep og sånn med deg i konvoien? Det var jo umulig å unngå det, vet du. Ja. Det var jo opp til 30-40 båter, vet du. Så det, men heldigvis det gikk veldig bra med de båtene jeg var med, da. Men jeg så jo mye, vet du, opplevde jo mye, vet du. Ja, ja, og det her var jo veldig hardt for en som er 16-17-åring, vet du. Jeg fikk et spørsmål, det var en som kom ombord, om jeg ville komme tilbake igjen til Sverige, da. Det var mye frem og tilbake, og så kom jeg på leie der, og så sånn en sånn spesialutdannelse skulle jeg liksom være med, for da skulle jeg være med i en sånn smugling på svenske grenser og norske grenser der oppe i Kongsvinger, da. Ja. Så vi hentet flyktinger som lå nedgravde i høya rundt omkring, og så losa de om natta, da. Så en gang jeg kom tilbake, da, og da var jeg tatt av tyskerne på grenten. Og så satt jeg inn i Kongsvinger hjelpefengsel. Jeg flyttet derfra til Møllergata 19. Åja? Ja. Ja, så en dag, da, så la de et A4-ark foran meg, og så sa han, hvis ikke du leser det der, så skyter vi da. Husker jeg, så han hadde Volvo liggende på bordet. Jeg leste, jeg visste ikke hva jeg leste, men det kjørte de på norske radioen, vet du. Hadde ikke noe greie på politikk eller noen ting, vet du, sånn. Nei. Lite inne i det her greiene der. De hadde barndomshjem og sånt, og du kom fra en grei oppvekst da? Ja, det var jo 7 års skolegang da, som Borgestad skole, ja. Og som jeg sa, så var jo bare det, når det var sluttet av skolen, så enten måtte du på land og gjete, eller så måtte du til sjøs. Du vet, det var trange kår den gang, det var 6 søsken, og far var sjømann han også, så det var ikke mye å leve av den gangen. Nei. Nei. Så du vet hvordan det er å lide nød? Ja, du vet,
Jeg husker mange ganger jeg kom fra skolen, så ropte jeg, da sto mamma ute i går, og sa, mamma, har vi middag i dag? Jeg var så glad i middag. Vi hadde ikke råd til middag hver dag, vet du. Nei. Neida. Jeg hadde 16 kroner i uka den gangen da. Ja. Hva tenker du om den veldige forskjell på levestandard som er fra din barndom og til i dag? Det går ikke an å sammenligne, vet du. Nei, det går ikke det. Og vet du, var ikke, ledigheten var jo så stor, vet du, det var en lang kø utenfor Hydroporten, vet du. Ute av mannfolk som hadde familie og forsørget og bare ventet på at de skulle få noen jobb. Og da, når skutene kom inn, så hentet de gjerne 2-3 for å nakke sekk da. Men vi lar oss imponere, vet du, at det standard i dag er jo så veldig høy når det gjelder materielt og litt av hver sånn, så tror jeg at det at bak det, de har ikke bruk for noe som, det kan være dypeste lengsel. Jeg må fortelle, når jeg var i Mjøndalen da, for jeg ga ut et menighetsplan som vi delte ut blant naboer rundt omkring. Og der satte jeg at hvis du trenger hjelp, så kan du bare ringe til meg. Ringe det nummeret uansett natt eller dag. Ja. Ved 22:30 om kvelden, så ringer det et kvinnemenneske. Og så spør han, kan du komme til meg? Jeg er i veldig nød. Ja, har du bodd? Jo, bor ned der ved Drammen og der, der. Ja, jeg kommer og ser. Og det var klokka nærmere 11. Og det synet jeg fikk se der, stakker. Der lå et avmagret kvinnemenneske. Hun var så tynn at det var helt utrolig. Så strekker hun ut armene og så sier hun, Håkonsen, jeg har alt, men nå har jeg ingenting. Alt renner ut i sand for meg. Kan jeg bli frelst? Kan du hjelpe meg? Akkurat som sa, da rekker jeg hendene ut. Og jeg leste og siterte Guds ord og sa at hvis ikke du blir frelst, ja, så kan ikke jeg bli frelst heller, for han sa han døde for alle. Og hun ble, og så var jeg hos ham hver eneste dag. Hun levde i 14 dager. Jeg var der eneste formiddag da, og leste. Og de siste dagene jeg var der, du skulle bare hatt et bilde før og nå. Hun smilte. Og tårene rant og takket Gud og sa, tenk om vi hadde sett dette opp til det her før. Og så sier han, du skal få rett i min begravelse. Du er en av Drammens rikeste familie. Du skal få rett i min begravelse og du skal fortelle om min opplevelse. Det må du love meg. Ja, det skal jeg gjøre, sier han. Ja. Og Strømsø kirke var omtrent fullsatt. Av forretningsmenn, direktør, alt sånt som var fullt. Og det var ikke enkelt, skal jeg si deg. Men jeg sto der iblant i det. Så fortelte jeg hva henne hadde fått opplevet. Du skulle sett det reiv i forsamlingen, altså. Ja. Og jeg, etter jeg hadde hatt, hun skulle kremeres, ville jeg da, sånn, så det var jo greit, men vi gikk ut og og familien, de var veldig reserverte, veldig reserverte. Men det kom en bort til meg. Jeg vet jo ikke hvem det var. Om det var familien, det vet jeg ikke. Men det du fortalte i kirken da, sa hun, det skal forandre mitt liv, sa hun. Ja. For jeg fortalte jo også at jeg har alt, jeg har hytte her, båter, aksjer og litt og alt. Jeg har jobbet hele mitt liv for å få penger. Alt det her, alt det gjengav jeg som hun hadde fortalt meg. Men hva hun egentlig følte, all fattigdommen i rikdommen. Ja. Og det har jeg hørt gjennom andre at det har vært en ringvirkning der. Ja. Det er flere som har lagt opp helt visst nok. Ja. Og det jeg hørte nå, det er ikke så lenge at det var noen av familien som hadde sagt til andre at etter den begravelsen
så er vi faste møtejegere i kirken. Ja. Ja. Så det å komme ut og møte folk personlig, ja. Ikke bare via talestol. Nei, nettopp det. Det er viktig. Det. Ja. Men tilbake til dine ungdomsår. Hva skjedde etter krigen? Så seilte jeg jo etter krigen da, helt til 49. Ja, riktig. Ja. Men akkurat i krigsåret så ble jeg med da, som soldat. Jeg var jo oppe og så avvepna tyske leirer oppe i Nord-Norge. Ja, spesielt Liland i Ofoten var jeg oppe der. Og så fikk vi ta hand om alle russiske krigsfanger da. Fikk, og de lå jo stablet inn i små kott, nesten sagt, i lagvis. Det var forferdelig å se hvordan de hadde det. Så vi fikk dem ut, og så satt vi fyr på hele greiene og brant, ja. Og avlusa de da. Ja. Så det var noen måneder der oppe. Hvordan var det du ble, kom bort til det kristne da? Var det hjemmefra, eller? Ja, det vil si at jeg gikk på søndagsskolen i Bethesda da. Oh, ja. Det gjorde jeg. Såpass, var Bethesda allerede den gangen? Oi, oi, men det var stor virksomhet der, så hadde jeg bestemor da, som var 150% pinsevenn. Ja, jo da, så det var svært, det var veldig liv der, ja. Så det var der du kom med? På Bethesda? Ja, så vet du, jeg hadde jo ikke akkurat noen forståelse på noen ting. Ja, men det var, så var det var nesten nærmest en økkelse der med en predikant som heter Voksing. Mm. Han var der, og da, jeg var jo bare ganske ung. Det var jo så mange som strømmet frem til første benk der. Så jeg fulgte med, og så hadde jeg ikke akkurat så veldig grei på det, men jeg ville i alle fall bli en kristen da, som de sa. Ja, omvendt, sa de den gangen, vet du. Han var omvendt, ja. Og jeg hadde, som guttunge så hadde jeg ikke akkurat noe særlig grei på det der, ja. Men det følte jo med meg da, og hadde jo med meg. Og jeg hadde jo et testamente da, som jeg hadde veldig nytte av, kan vi si, til sjøs under krigen da, ja. Så jeg prøvde å skjule så godt jeg kunne, husker jeg. For jeg var virket at de andre ombord skulle vite at jeg satt og lå og leste i det testamentet da. Men så kom det en inn en kveld, og så fikk han se at Jasso er sånn en sant, om jeg husker. Så kalte de meg for Josef da. Uh-huh. Ja. Men når fikk du et bevisst liv i Gud, kan du si? Langt opp i året, jeg tenker da, for det finnes liksom et ordentlig, bevisst, konkret opplevelse med vår Herre da, kan man si, ja. For det var jo veldig vanskelig til sjøs og under krig, da. Det var mange vanskeligheter, var det. Ja, bak meg her så er jo den bedriften som jeg begynte i 1949. Og jeg kom inn i klorfabrikken og var der i 16 år. Efter en tid så fikk jeg formannsjobb og var skiftformann i 13 år. Og det var en veldig fin jobb, jeg var glad i jobben min, og mange sosiale gode fulgte med den jobben. Så det var en ettertraktet jobb, dette å være formann på Hydro da. Det var jo veldig populært. Og jeg var heldig som fikk en av de jobbene der. Men på slutten av min tid så fikk jeg en sterk følelse at jeg hadde lyst til å tjene Herren på en spesiell måte. Og jeg ba mye om å få det klarlagt, om det var Guds vilje at jeg skulle ut og slutte Hydro. Det var jo liksom ikke i min tanke nesten sagt, men jeg hadde formulert bønnen min slik. Og så var det da en spesiell natt som jeg aldri kom til å glemme. Da fikk jeg et møte med vår Herre, og det la seg sånn en hellighet rundt meg, så jeg ble stående og bare gråte. Og spurte, jeg måtte lute på hva det her var.
Og da hørte jeg faktisk en stemme i øra mi, som sa, gå ut, jeg skal sørge for deg. Ja vel, det begynte med at jeg søkte permisjon og var på en bibelskole i Oslo, Bethel Institutt i Oslo i Sverige. Jeg var i 3 måneder der, og fikk etterhvert mer klarhet for at det kanskje det var veien, og så slutte Hydro helt, og så gå ut på heltid. Og det gjorde jeg. Jeg sa opp jobben min, og jeg hadde jo ingen som garanterte meg, kan vi si, 1 øre. Så rent menneskelig sett så virket det her helt på kast i manges øyne. Og jeg selv var ingen helt, det kan jeg bare si. Det var ikke så enkelt å si opp den fine jobben min. Jeg hadde jo kone og 2 barn. Og jeg må si det at kona mi, hun var enestående, hun klandret meg aldri, hun sto ved meg og støttet meg i det her, den situasjonen. Men efter en tid så, jeg reiste litt rundt, men det var ikke noe særlig fast, noe bestemt. Og jeg var så barnslig at jeg gikk rundt og spurte lederne i de forskjellige menigheter, om de hadde bruk for meg. Min opplevelse lå så sterkt i meg at jeg tenkte at det må vel de kjenne og forstå. Men det var ikke noe særlig gehør å få. Så hendte det at jeg traff Morgan Kornmo. Og han, ved hans hjelp så ble det en helt annen situasjon. Jeg fikk lov til å komme inn i menigheten Tabernaklet. Og da sto jeg der, tenker jeg. Nesten helt fersk bakgrunn, og sto jeg der, og Gud velsignet på en forunderlig måte. Og vi merket at vi var at Gud var med. Jeg sluttet jo Hydro da. Ja, ja. Ja, og da hadde jeg vært formann i 13 år da. Det var ikke enkelt. Nei. Og så ifra seg den jobben. Og jeg var jo ikke lei jobben heller. Ingen hadde jo garantert noe for meg etter jeg hadde sluttet Hydro, for eksempel. Nei. Jeg var jo... Jeg hadde, kan vi si, den opplevelsen jeg hadde, det var en sånn sterk forankring, at jeg... Ja, jeg var kanskje litt for naiv, og trodde at alt skulle gå så veldig greit da jeg fortalte om min opplevelse, men... Så du slutta uten at du visste hva... Du hadde ikke noe kall til, fra noen menighet, eller...? Ikke noe konkret, nei. Du hadde bare lyst til å bli forkynner? Ja, ja. Hadde lyst til. Jeg visste ikke hva jeg skulle, men jeg ville tjene Herren. Ja. Ja, jo. Og det lå den forkynnergjerningen som kanskje lå liksom forankring i meg, da. Ja. Ja. Men den som... tok han og meg, det var Morgan Kornmo, og så ventet de på Gran, Martin Gran, og så ble jeg stående der i den vakanttiden, kan man si, det var cirka 1,5 år inne i gamle tabernakelet. Så det var første forkynnertiden din? Ja, ja. Ja, først hadde jeg vært litt på bibelskolen i Oslo i Sverige, hadde jeg vært der. Som elev? Noen måneder, ja, som elev, ja. Det var det første du gjorde etter å slutte på Hydro? Ja, reiste dit og var der, ja. Og så kom jeg hjem, og så skulle jeg liksom prøve å virke om det her. Men, nei, hvor lenge ble du da? Ja, jeg ble jo, det samme så jeg ble jeg inn på 7 år med det gamle sabernakel og det nye. Ja. Ja. Og jeg ble jo tatt imot fantastisk, det var jo... Veldig greie, veldig snille. De tok imot meg. De skjønte jeg hadde ikke noen erfaring, og det hjalp til. Så har det gått videre da. Jeg har vært i Arendal, da jeg har vært. Ja. Og i Breivik har jeg vært da. Ja. Geithus har jeg vært i forstand. Ja. Ja. Vært litt rundt. Ja. Ja. Ja, nå sitter du på studieplassen din, kanskje, her, når du forbereder deg til møter og... Ja da, det er jeg sitter mest da. Ja? Ja. Hvordan er det du forbereder deg til å dele i forkynnelse?
Ja, du vet, kan vi si sånn forstander da, så ble det jo pålagt mye preken, vet du. Ja, ja. Før i tida var det jo møter en 4-5 ganger i uka. Ja, det var jo to på søndagen, og så var det ellers flere i uka, så det var jo mange møter, spesielt i tabernaklet hadde jo mange møter. Det er klart at det går jo ingenting uten å be da, bønnen. Jeg må jo be om å få et ord. Ja. Få et avsnitt fra Guds ord. Og når jeg først har fått det, så kan vi si, først arbeider jeg for å få det da. Og siden så arbeider jo ordet i meg. Så da kan jeg nesten gjøre hva som helst, men allikevel så kjenner jeg dette at ordet, det arbeider. Og du får se litt mer her og der, det er klart at... Er du en typisk inspirasjonspredikant, at du får ting mens du står på talestolen, eller har du ting... Nei, altså, jeg er veldig nøye med det. Jeg får si som en av de kjente predikantene sa, at man kan ikke gå på en talestolen uten å ha sine notater. Og det har jeg, har ikke manuskript, det har jeg aldri hatt, men jeg har jo mange notater, punkter da. Ja, riktig. Ja, og hvorfor skal man ikke kunne ha det? Det er jo noen som kaller det noe som for verbal inspirasjon da. Ja. Og de mener at den kan bare stå frem på talestolen, og så vil Gud gi tanker og sånn. Med en gang du skal få det, du er ikke redd for, ikke du skal få noe å si. Og det vet jeg, jeg var jo i en menighet hvor en av de eldste brødrene sa en gang at jeg vil anbefale deg ikke se for mye ned i Bibelen, for du kan tro du har noe skrevet. Og sånn var det den gangen da, for enkelt av de her eldre brødrene. Men det mener jeg er helt forkastelig å ikke være ordentlig forberedt. Og det er klart, det har jo hendt meg mer enn en gang at jeg har sittet og forberedt meg i dagvis, som jeg pleier å gjøre. Og når jeg kommer inn og setter meg og møtet skal begynne, så får jeg en helt ny tekst. Og da regner jeg med at har Herren endret teksten, så vil han også hjelpe meg med resten. Og det er de gangene så viser seg det at det har vært det rette ordet. For det må man vel kalle for budskap ifra Herren. Og det er vel det som er om å gjøre å kunne få tak i dette. Hva vil Herren si til menigheten i dag? Å ha et budskap til menigheten. Det er klart vi kan ha forberedelse, bevare meg vel, men jeg har lite tro på at man skal bestemme et helt år, søndag for et helt år, prekeren. Jeg tror at Herren... Gjennom sin hellige ånd vil, han vet jo hva som menigheten trenger, og da er jo den som står som forstander, han har ansvar for å bringe fram det som Herren vil ha fram. Ja, du har jo kommet litt opp i året for å bruke det uttrykket, men, og pensjonsalderen, det er jo, jeg holdt på å si, titals av år siden, men fortsatt så er du i full aktivitet. Ja, det er jeg. Så du har ikke tenkt å legge ned årene? Nei, altså, så lenge jeg kjenner lysten til å forkynne ordet, og det har jeg, og det er klart at min tid må vi regne med at det snart er over for det, men til dags dato, så er jeg jo da, jeg er 88,5 år, og jeg skal jo nå da opp til Hurum-traktene og ha møte der. Jeg skal stasjoneres i en menighet, og så skal jeg hjelpe til i andre menigheter på samme sted. Og på ubestemt tid. Så du har på en måte tatt imot forstanderkall i alder av 88 år? Ja, kan jeg kanskje kalle det for forstander, men i hvert fall for forkynnegjerning i hvert fall. Ja da. Ja. Og det har du mot på? Ja, jeg har veldig tro på det. Jeg er veldig spent, og det er jo mange da som rister på hodet når de tenker på alderen. Og jeg har en del støtter meg, men det er jo noen da som synes det er helt forkastelig at jeg i min alder skal ta på meg enda ytterligere en sånn forkynnelig gjerning. Men jeg kjenner jeg har lyst og helse, og
pågangsmot, og det tror jeg veldig viktig å tro på Herren, at han skal sanksjonere det.